Dette er et representantforslag fra Arbeiderpartiet som omhandler kvinner i fengsel. Forslagene står mindretallet Arbeiderpartiet og Senterpartiet for, og jeg regner med at de selv vil redegjøre for sine forslag. For øvrig så er alle partiene opptatt av forholdene for kvinner i fengsel. Det må ikke herske noen tvil om at Høyre er opptatt av at både kvinner og menn skal ha likeverdige forhold under straffegjennomføringen. Høyre ser på dette som så selvsagt at det ikke alltid vi ser at vi er nødt til å gjenta det viktige budskapet i alle sammenhenger. Men vår politikk legger fast. Kvinner og menn skal ha likeverdige forhold. Likedan som det er selvsagt at kvinner skal være trygge for at når kriminalomsorgen har ansvaret for straffegjennomføringen, så skal det også legges opp til tiltak som rehabiliterer på en god måte, sånn at de ikke utsettes for trakassering eller vold under straffegjennomføring. Det har ikke manglet på rapporter, innstillinger og formelle styringsdokumenter opp gjennom årene som har påpekt manglene i forholdene for kvinner under kriminalomsorgen. Sist i rapport fra KDI i fjor som understreker at kvinner skal sitte i varetekt og gjennomføre straff i egne enheter, tilrettelagt for kvinners behov. Høyre imøteser derfor strategien fra KDI som skal utarbeides i år med tiltak for innsatte og domfelte kvinner. Når vi overtok regjeringskontorene, var det 1200 betingede dommer i soningskø. Regjeringen har i samarbeid med samarbeidspartiene satt i verk ulike tiltak med fokus på å få ned soningskøene, og dermed sikre både en raskere avvikling av dommene, men ikke minst hjelpe personene raskere over i et liv etter endt soning. Den høye soningskøen og dekningsgraden i fengsel bidro også i stor grad til et stort press på hvordan straffegjennomføringen ble utført. Det er prisverdig at Arbeiderpartiet er opptatt av kvinners forhold i fengslene i dag, men hadde de vært like opptatt av dette mens de satt i regjeringskontorene, så hadde det kanskje vært kommet lenge med etablering av nye fengselsplasser før de forlot regjeringskontorene. Men vår regjering leverer nå godt på etablering av nye fengselsplasser, samt ved inngåelsen av leieavtalen med Nederland. Siste skudd på stammen ble presentert gjennom RNB i går, hvor det foreslås bevilget 10 millioner til prosjektering av nytt fengsel i Mandal. Nå er soningskøen under det halve og dekningsgraden nede i ca. 95%. Dette er viktig for også å kunne gi kvinner bedre soningsforhold. Det er fortsatt få kvinner i fengsel sammenlignet med menn, og de blir færre. Antall nyinnsatte kvinner i fengsel i 2014 var 773, noe som utgjør 8,4% av alle innsettelsene. Til sammenligning var antallet nyinnsatte kvinner i 872 i 2013, så dette viser at det er en positiv utvikling. Så vet jeg at det foreligger mange gode planer for nye fengselsbygg rundt om i landet. I Trondheim foreligger det gode planer, det samme i Skodje på Sunnmøre, på Ilseng, og ikke minst så er det ønsket nytt fengsel i Ofotregionen, bare for å nevne noen. Så vi har mye å ta tak i, så vi skal gjøre en god jobb videre. Nå ser vi frem til opptrappingsplanen som skal svare på noen av utfordringene i forhold til soningskapasitet og fengselsbygg fremover. Så ønsker jeg å kommentere, det foreligger et forslag fra Venstre i denne saken, og det kommer Høyre til å støtte. Takk.